En rekke som en tallfølge der vi legger sammen alle tallene. Leddene kalles fremdeles A1, A2 og så videre, men vi bruker også S1 for det første leddet, S2 for summen av de to første leddene, S3 for summen av de tre første leddene, og så videre. Ofte ønsker vi å finne en eksplisitt formel for summen av de n første leddene. Ser vi for eksempel på oddetallene, så finner vi snart at summen blir kvadrattallene, så formelen blir Sn er lik n i andre. Siden matematikere liker å skrive ting på liten plass, bruker vi den greske bokstaven sigma for summer. Her betyr det at man legger sammen alle tallene fra det første til det femte. Man trenger ikke begynne på 1. Kanskje vil vi finne summen av det tredje til syvende leddet. Uttrykket inni parentesen den eksplisitte formelen til tallfølgen som rekka består av, i dette tilfellet oddetallene. For å regne denne summen for hånd, setter vi først inn n er lik 9 i formelen for å finne at A9 er 28, så setter vi inn n er lik 10 for å finne A10, og n er lik 11 for å finne A11. Til slutt legger vi sammen. Siden Sn summen av de n første leddene, kan den skrives på denne måten. La oss se nærmere på rekker til tallfølger der man legger til samme tall for hvert trinn. Disse kalles aritmetiske rekker, og tallet som legges til kalles differansen. Rekker til følger der samme tall trekkes fra også aritmetiske, men med negativ differanse. Man finner det n-te leddet i en aritmetisk rekke ved hjelp av differansen. Man finner ledd nummer 2 ved å ta A1 pluss differansen, ledd nummer 3 ved å ta A1 pluss det dobbelte av differansen, ledd 4 ved å ta A1 pluss det tredobbelte av differansen, og så videre. Generelt blir A1 lik A1 pluss differansen ganget med n minus 1. Hvis vi for eksempel skal finne det 12. leddet i en rekke med første ledd 9 og differanse 5, plugger vi n, a1 og d inn i formelen, og får a12 lik 9 pluss 11 ganger 5 lik 9 pluss 55 lik 64. Den tyske matematikeren Carl Friedrich Gauss fant som liten gutt ut at man kunne finne summen av en aritmetisk rekke ved å ta gjennomsnittet av første og siste ledd og gange med antall ledd. Dette fungerer fordi gjennomsnittet av første og siste tall det samme som gjennomsnittet av alle tallene. Selv liker jeg å tenke på aritmetiske rekker som søyler. Hvis vi legger til de samme søylene, men snudd rundt, får vi n like store søyler, og en av dem har høyde A1 pluss AN. Siden vi har brukt rekka to ganger, må vi dele på to for å finne summen. Hvis vi går tilbake til oddetallene og prøver å finne summen av de 20 første oddetallene, så det 20. oddetallet 39. Så vi får S20 lik 1 pluss 39 over 2 ganger 20, lik 40 over 2 ganger 20, lik 20 ganger 20, lik 400. Dette stemmer overens med at Sn lik n i andre for oddetallsrekka, som vi så tidligere. Rekkene til følger der man ganger med det samme tallet for hvert trinn, kalles geometriske rekker, og tallet det ganges med kalles kvotienten. Rekkene til følger der man deler på det samme tallet for hvert trinn, også geometriske, siden for eksempel å dele på 2 det samme som å gange med en halv. Da kvotienten en halv. Det n-te leddet i en geometrisk rekke finner vi med kvotienten. A2 lik A1 ganger kvotienten, A3 lik A1 ganget med kvotienten 2 ganger, altså ganget med kvotienten i andre, og så videre. Generelt blir A1 lik A1 ganget med en potens som k som grunntall og n minus 1 som eksponent. Har vi for eksempel en rekke med 1 som første ledd og en halv som kvotient, blir det 10. leddet en halv opp i de 9. som blir 1 over 2 i 9. som lik 1/512. Summformelen til en geometrisk rekke dessverre vanskelig å vise grafisk, så vi får ty til tegn. Hvis vi skriver alle leddene uttrykt ved A1 og K, kan summen frem til n skrives slik. Ganger vi med kvotienten på begge sider, finner vi et uttrykk for summen ganger kvotienten. Vi ser at Sn ganger K veldig lik Sn. Forskjellen at Sn ganger K har med et siste ledd A1 ganger K i n-te, men mangler det første leddet A1. Hvis vi tar Sn ganger K minus Sn, går alle ledd mot hverandre utenom A1 ganger K i n-te og minus A1. Om vi så setter Sn utenfor parentesen på venstre side og A1 utenfor parentesen på høyre side, og deler på k minus 1, så vi endelig i mål. Vi har en formel der vi kun trenger å bruke første ledd og kvotienten til å finne summen av en geometrisk rekke. La oss ta et eksempel. Et idrettsarrangement har 250 deltakere i 2011, og antall deltakere øker med 20% for hvert år fram til 2014. Hvor mange deltakere har de til sammen i perioden? Vel, det 4 år, og kvotienten blir 1,2. Så
Så vi plugger inn I formelen og får S4 lik 250 gang 1,2 I fjerde minus 1 over 1,2 minus 1. Dette lettest å ta på kalkulator, og svaret blir 1342. Om du regner ut antall deltakere for hvert år og legger sammen tallene, vil du få det samme resultatet. Jeg håper du lærte noe av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger. Takk for nå.